vi sikker på den stolpen der. Altså, nærmest? Nei, på treffer. Ja, men det jo ikke sånn... Nei, det kan ta nærmest. Dere har tre forsøk, og ballene ligger. Da tar vi kjegle, da. Ligger og kjegle. Ja, ok. Bortsett. Det greit. Klinking med, da. Ja, men hvis Nesine står i veien, så ikke så veldig. I can't tell you what it really is. I can only tell you what it feels like. And right now it's a steel knife in my windpipe. I can't breathe, but I still fight. Well, I can fight. As long as the wrong feels right, it's like I'm in flight. High off of love, drunk from my hate. It's like I'm huffing pain. I love her, the more I suffer. I suffocate. Right before I'm about to drown, she resuscitates me. She fucking hates me. Det er som å spille golf, og der knuser jeg bedre som deg.